Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til Learn-samtale. Jeg Silvia Seres, og gjesten min i dag Johan Høgåsen Hallesby, som CTO og co-founder tidligere i Urban Sharing, og nå interimleder i interim CEO i Buddy Mobility, og har noe veldig spennende på gang i nær fremtid. Har jeg oppsummert det noenlunde riktig, Johan? Absolutt. Velkommen. Jeg skal bare si noen korte ord om serien, sånn at folk vet hva de hører på, og så kjører vi i gang. Og dette her altså en samtale i en serie som vi kaller Learn Applied AI, hvor vi prøver å vise frem konkrete eksempler på bruk av kunstig intelligens, ikke altså generell og teoretisk forskning, men anvendelser av kunstig intelligens på forskjellige områder i Norge i dag. Og der har du jobbet mye med data fra mobility og det man kan gjøre for å optimalisere diverse mobility-tjenester utifra dataene man har. Så da setter jeg i gang med mitt vanlige første spørsmål, og det hvem Johan, og hvorfor ble han sånn? Det et stort spørsmål, men vi kan holde det kort. Jeg opprinnelig designer og gikk på arkitekthøyskolen, så jeg har en bakgrunn i både teknologi, men også veldig glad i by. Altså hvordan vi skal avvikle og løse by, som jeg synes et av de mest interessante problemområdene å jobbe innenfor. Jeg har jobbet i ymse startups og en del konsulentselskap også, mye med automasjon og den type ting, og klassifikasjon av data i en tidlig startup. Men de siste 6-7 årene nå så har jeg jobbet utelukkende med by og mobilitet. Og til dagens tema så er jo det egentlig bang on med AI, fordi når vi beveger oss så genererer vi data. Og det er en veldig sånn usynlig datastruktur som ligger i by, og det ligger så mye muligheter i å begynne å lære av det, og begynne å la byen respondere på den adferden vi har. Så det er et utrolig spennende teknologisk område som ligger foran oss, som egentlig ikke er tatt ut ennå. Jeg synes det er utrolig fascinerende å høre om din kreative bakgrunn, som du nå anvender på veldig digitaliserte markeder. Og det er litt der jeg synes det ofte blir sånn, folk sier at jeg liker egentlig ikke teknologi, eller damer som synes at dette ble litt for mye hardware og så videre, men det er et utrolig kreativt utviklingsområde. Ja, og mer og mer vil jeg si. Altså jeg synes jo, altså sånn som det vi snakker om i dag om maskinlæring, så er jeg fascinert når du begynner å spore bakover på noen av disse algoritmene man bruker, så ser du at alle sammen kan jo spores tilbake til 50-tallet. Så det er jo ikke snakk om så mye nyutvikling. Det som er mye av gevinsten i dag er jo nettopp det ordet du brukte i dag, applied, at det å lære seg å identifisere de områdene vi kan bruke det, og hvordan vi tar det i bruk. Og ikke minst problemene det leder til. Og da trenger vi jo kreative fag, vi trenger etikk, vi trenger filosofi, vi trenger juss. Altså det er så utrolig mange fagfelt som egentlig setter teknologien i bruk, da, og ikke bare de klassiske teknologene, statistikerne, matematikerne som vi kanskje forbandte med tidligere. Du Johan, jeg prøver å se om du har fortalt meg om du har noen eksentriske hobbyer, men det har du ikke. Har du noen sånne? Nei, jeg vanlig norsk middelklassemann. Jeg sykler og går på topptur og lager surdeigsbrød og sånne ting, men det så kjedelig. Det gjør vi alle sammen. Jeg har av og til pleid å få sånne svar om at nei, jeg en enkel mann fra landet, men jeg har et inntrykk at du en litt komplisert mann fra byen. Men jeg har faktisk født og oppvokst på gård, så jeg kan claime okay. Det fra landet. Men hvorfor er du så interessert i by? Du sier at byen er menneskenes smarteste oppfinnelse. Jeg synes det oppsummerer så mye av teknologi og samfunn og kultur og sivilisasjon og intelligens på en gang. Altså det at vi har lært oss å sameksistere og optimalisere ressurstilgang. Altså ideen bak by er så utrolig spennende og har så mye potensial i seg. Så ser vi også, hvis du ser i FNs prediksjonstall, så flytter vi jo inn til by nesten alle sammen. Altså med unntak av disse som skal bo på småbruk på Sunnmøre. I verden så skal folk bo i byer, og det sånn vi løser befolkningsvekst. Men når den befolkningsveksten øker, så må vi løse veldig, veldig, veldig mange følgeproblemer av det. Men jeg tror potensialet for om vi skal
både løse klimakrise, om vi skal løse livskvalitet, demokratisk utjevning, alt dette her, så er det byproblemer som skal løses. Og møte mellom teknologi og by de neste 30 årene, synes jeg nesten like spennende som det internett har til de siste 30 årene. Jeg tror vi har en kjempemulighet der. Det er urbanisering er en av de største megatrendene. Og så er Norge I en litt spesiell situasjon der, kanskje? Ja, altså det jo, nå har jeg jobbet en del internasjonalt med mobilitet, og det liksom pinlig å si at du kommer fra en by som under 1 million innbyggere, for det jo ingen som interessert å høre om dine urbane problemer. Men hvis man snur det på hodet, så har vi likevel med våre forutsetninger muligheten til å gjøre en del eksperimenter som du ikke kan gjøre i megabyene. Altså RFD vi har gjort med biler i indre by i Norge, eller hva skal jeg si, elektrifisering og alle disse tingene her, så sånn sett så blir vi en kuriositet, men likevel kan vi gå foran med noen eksempler da, som lettere å gjøre når man mindre. Der du egentlig med en gang på noe som jeg synes et veldig spennende tema. Altså jeg tenker at for eksempel hvis Tesla lager verdens beste smarte biler på vei, så kan Norge kanskje lage verdens beste smarte biler på landevei eller på sjø eller i tunnel, altså vi ja, eller ferger som vi ferger vi jo i ferd med å bli ganske gode på i Norge. Altså det ikke så mange andre som satser på ferger, og vannveien kommer til å bli viktig i mange andre byer. Så det kommer jo fra maritim industri, maritim teknologi, som vi da kan dra inn til å bli byferger. Men jeg tror en annen viktig ting i det du sa der om hva det vi kan bli gode på, jo en ting å lage bilen, men jeg tror jo mye av infrastrukturen knyttet til bevegelse har vi gode forutsetninger å gjøre i Norge, fordi vi har, altså det koker ned til den nordiske modellen og hvordan vi finansierer ting her. I USA er ting veldig privatisert, i Kina så har du på en måte privacy-utfordringer, og det å se på, hva skal jeg si, nordisk teknologi kan være en eksportvare fordi vi har et annet privat-offentlig samarbeid, en annen tanke om hvordan vi finansierer det, som gjør at det kanskje lettere å eksportere utad globalt, som vanskeligere vi å få inn i Europa. Da. Det en mulighet som jeg håper vi blir flinkere på. Johan? Jeg må drive med en liten sånn selvreklame før jeg sier hvorfor jeg så enig med deg. Dette Digital Dugnad, en bok jeg skrev for et år siden, og dette her Staten og dataen. Egentlig en utvidelse av den første som kom ut for under et halvt år siden. Og hovedtanken der at jeg tror det en unik mulighet for Norge og Norden med å bruke det offentlige som innovasjonsplattform, som en bestiller for alle disse fantastiske nisjeinnovasjoner i kombinasjon av AI og data, og det har noe med akkurat det du sa nå. Fordi jeg tror at det to supermakter i kunstig intelligens i verden i dag, det Kina og det USA, og de har to ekstremt forskjellige motsatte drivkrefter. Den ene skal drive med AI for markedskonkurranse og individuell på en måte, posisjonering av bedrifter. Og der har vi disse googlene og så videre, ikke sant? Og så har du den andre som skal drive med det egentlig for å drive med samfunnskontroll. Og sosial, det ene er drevet ene og alene av økonomi, den andre er drevet nesten ene og alene av sosiale greier. Og litt sånn motsatt respekt for fellesskapet versus individet. Og her i Norden kombinerer vi respekt for individet med respekt for fellesskapet på en ganske unik måte, og så har vi en utrolig rik og kunnskapsrik offentlig sektor som kan være utrolig innovasjonsdrivende hvis vi bare bruker dem riktig. Og der må dataene komme inn i den mixen på et eller annet vis. Og jeg vil jo lagt til altså, Norge pluss EU. Da. Jeg vil jo si at mye av hvis du ser på EUs nå retning mot å gjøre data til en konkurransefortrinn i det europeiske systemet også, så tror jeg Norge pluss EU utgjør en ganske interessant konkurransebakgrunn for Norge også, hvis vi klarer å få det til å spille godt sammen. Ja. Der må jeg si at jeg en absolutt EU-støttespiller. Men jeg begynner å lure på om det blir mer prat og nasjonale interesser enn en virkelig 700 milliarder pluss og så videre. Men Norge tror jeg unik i den grad at vi har faktisk veldig flinke politikere og veldig mye penger og deep tech på verdensnivå. Og der vi i mobilitet også i verdenstoppen. Og kanskje også overføringer fra offshore-bransjen. Jeg har lyst til at du skal fortelle oss nå litt om mobilitet og hvordan du kom inn i det. Du kan kanskje fortelle litt om disse tre selskapene dine også.
Ja, jeg kan jo, jeg har alltid vært interessert I mobilitet, altså jeg har jobbet som konsulent, så jeg har vært borte I både Vy og Ruter og, og sånne ting også, men, men da jeg for alvor begynte å bygge produkter for det selv, var jo det vi gjorde med Oslo Bysykler første gang, hvor vi gjorde veldig mye sånn klassisk digitalisering, altså sånn instant sign-up, flytte ting til sky, flytte til telefon, alle de tingene der. Bare så vi alle med på samme side her, dette var før elsparkesykler, dette bysyklene. Ja, så vi, mye av det vi kjenner fra elsparkesyklene I dag, altså med at du gjør det fra telefonen og at alt egentlig tilgjengelig, det gjorde vi tre år før elsparkesyklene gjorde. Som var en ganske sånn tricky greie å få hele den der roundtrippen over telenettverket, låse opp tilbake og alt det greiene der. Det ganske vanskelig når du bygger for første gang. I dag så det API-er for det. Men vi fikk til det og gjorde da lønnsomheten I et sånt case mye høyere. Men det neste vi beveget oss inn I det som egentlig har gitt meg sporet for hva jeg har lyst til å gjøre videre, som hvordan bruker vi data til å optimalisere drift av disse mobilitetstjenestene. For det jo, man har ofte tenkt på mobilitet som veldig sånn binære ting, det å gå på en buss, betale en billett, åpne og lukke, det veldig sånn binære problemer. Mens det interessante jo når du begynner å gjøre det mer dynamisk, når ting responderer, når det on demand, når det tilpasser seg behov, når det endrer seg med regn. Altså det disse tingene her som begynner å bli spennende. Så det vi brukte... Det må du forklare litt mer, og det et kjempeviktig eksempel. Fordi altså, hvis du ser på opprinnelig, I hvert fall mobilitet som offentlig transport og så videre, så det basert på en statisk løsning. Vi har laget en rutetabell, så sier vi at bussen kommer fire ganger I timen, og så må du være der når den kommer. Mens vi kan jo tenke oss et annet paradigme, som når det folk skal det de skal, I barnehager og på jobb og så videre, og så responderer bussen på våre behov. Det en helt annen måte å forstå mobilitet på. Uber åpnet jo for det, sant? Være drevet av behov, men det en veldig sånn amerikansk og individualisert modell, hvor jeg skal ha 3 tonn Mercedes som kommer til bare meg. I Europa så tenker vi jo litt mer, hva skal jeg si, demokratisk på det, så det mer interessant å se på offentlig transport for eksempel, men det at vi bruker data for å snu den modellen kjempeinteressant. Og det andre går jo på det som hva skal jeg si, den operasjonelle driften som går på for eksempel utnyttelsesgrad, at vi flytter mest mulig mennesker med færrest ressurser, og også på operasjonelle sider som vedlikehold, at man kan være prediktiv på vedlikehold, sånn at du ikke reparerer ting når det blir ødelagt. Igjen, det sånn after the fact responderer på at nå ødelagt, så kan du I stedet vite at nå vi på 97% sjanse for at denne her kommer til å bli ødelagt, så da bytter vi den I forkant, og så kan man holde ting I drift lenger. Så det jo flere eksempler på sånne type datadrevne og veldig maskinlæringsvennlige problemer å løse innenfor mobilitet. Så det, nå var jeg inne om det som også man kaller det prediksjonsmodeller, altså det å bruke historiske data og se på parametrene som påvirker det, altså hvilken ukedag, tidspunkt, om det regn som sagt, hvilken tid på året det så kan vi gjette på hva vil etterspørselen være, så kan du svare på den etterspørselen. En annen problem som veldig klassisk I mobilitet, I både personmobilitet og varelogistikk, jo alle disse ruteoptimaliseringsproblemene. Igjen, også veldig klassisk fint maskinlæringscase, hvor man kan ta sanntidstrafikk, endret gatebilde, historiske kjøredata, og så kan man beregne hva den raskeste ruten med drop-off-punkter. Eksempel på det I Norge jo sånn som Oda, var jo tidlig ute med å være veldig flinke på å beregne rutene sine, som gjorde at de kunne slå konkurrentene sine tidlig på å kjøre med effektive ruter. Det som var interessant med oss som jobbet med bysykler, og som også et interessant problem for sparkesyklene blant annet, at dette problemet har blitt mye mer komplekst. For det å beregne en rute hvor du vet hvor du skal plukke opp pakken, og du vet hvor du skal slippe den av, det kan du sette opp ganske enkle modeller fra. Men hvis stedet du skal plukke opp pakken på endrer seg dynamisk, og stedet du skal levere det også endrer seg dynamisk, så har du plutselig en helt flytende modell da, som gjør det veldig mye vanskeligere. Og da må du begynne å kompensere med å lage ting som områdedefinisjoner og geofens og den type tilnærming for å forstå problemet. Nå vi langt inn I det som jeg har koset meg veldig med de siste årene, men dette her hvorfor mobilitet så utrolig morsomt område å jobbe med maskinlæring og med datadrevne problemstillinger, for det så mye som usynlig I hverdagen. Altså du ser ikke dette problemet med mindre du begynner å få dataen opp I lyset, og så ser du at, åja, vent da, den her brukes jo ikke det hele tatt, her kunne vi oppnå mye mer, så bidrar data til å synliggjøre hvordan vi kan løse mobiliteten på en annen måte. Men du,
Vi, du må si noen ord om både beta og buddy, men før vi gjør det, jeg sitter nå og tenker på at du egentlig on a threshold på kanten av en ny revolusjon her. For hittil så kunne man da styre dette her fra et eller annet sentralt sted eller fra skyen, ikke sant? Men etter hvert så kan syklene snakke litt mer med hverandre, akkurat som biler snakker litt mer med hverandre, og så snakker de kanskje også litt med bybildet og sikkerhetsstyrkene i byen og bensinstasjonene. Så det legges så utrolig mye mer datarikdom inn i denne modellen nå, as we are speaking. Men det et kjempegodt poeng. Altså med... dette jo ikke nødvendigvis en sentralisert modell. Altså det jo hvordan disse tingene virker med hverandre som spennende. Og i det ene prosjektet som jeg jobber i nå, som heter Buddy Mobility, det jo de som opprinnelig stod bak denne lille elbilen, de tar jo også for seg andre problemer i by, og det vi har brukt det siste året på nå jo å se på hvordan vi kan gjøre smartere data knyttet til vareleveranser inn i byen. Det jo sikkert kjent for de fleste de siste årene at vi kjører alt for mange tomme varebiler med en pakke i frem til en dør, som i ferd med å bli et kjempeproblem. Altså i London allerede nå så 17% av rushtrafikken der bare sånne varebiler. Og jo mer vi vil ha det samme dag og neste time, jo mer øker det problemet. Og svaret på det jo å finne samlast og måter å få disse tingene til å flettes da. Så på den ene siden så er det et modellutfordring at du må insentivere det å dele data mellom aktører, men på den andre siden så er det som du sier, i stedet for at alt skal opp i en database og at det skal flettes ned og gjøres videre, så trenger vi å få til hensiktsmessige samtaler mellom aktører og mellom byer, og det å finne ut hvordan ting kan respondere i et område. Og det ikke bare mellom aktører, det også samtalen mellom by og disse aktørene, altså for eksempel at vi må, på et eller annet tidspunkt så må vi komme oss videre fra statisk skilting og over til dynamisk konsesjoner for hvor man får lov til å kjøre. For det jo et eksempel som vi bruker mye fra dette buddy-caset jo, man har ønsket å få mindre trafikk inn i byen, og så har man satt opp en del forbud mot venstresving i byen. Og det leder jo til mindre trafikk inn for eksempel på Grünerløkka. Når du kommer fra Alnabru med varer som skal leveres til alle bedriftene på Grünerløkka, så får du ikke kjørt inn på Grünerløkka noen sted. Da må du rundt hele Alexander Kiellandsplass og så tilbake og så kunne kjøre inn. Det sånn type ting som oppstår med statiske modeller som skilting, og så kan vi bruke data for å synliggjøre at dette her ødelegger effektiviteten og leder til flere biler i byen og mer trafikk. Så det da hvordan kan vi få til erstatte sånne modeller som statiske med skilt til å bli digitale dialoger som gjør at vi begge kan oppnå målene våre, få levert varene og få mindre trafikk i byen. Og det jo det vi var innom paradigmer i sted, jo, jeg ønsker meg, og det jo litt, min visjon, jo at vi har en digital samtale mellom by og aktører, og mellom aktører. For da kan vi begynne å forhandle de målene vi ønsker å oppnå. Veldig spennende. Og la oss snakke litt grann mer om maskinlæring og data. Så hva burde folk som jobber med mobilitet og transport lære om AI? Hvor begynner man? Vi snakker om at data er viktig. Hvor begynner man å samle data, for eksempel? Jeg tror det man må skille mellom jo nettopp, altså jeg har jo koset meg glugg ihjel med alt materiale som finnes om maskinlæring på nett, og det fint å ha en grunnleggende forståelse av det, men det ikke å gå i dybden på hvordan en algoritme virker, tror jeg har lite hensikt for mange mobilitet. Det mye av det handler om jo, som flere andre gjester på podcasten din har snakket om, jo det å bli flinke på å identifisere problemene. Og jeg har møtt mange innen mobilitet som har kjempefine demoer, og så viser de meg eksempler som ja, så du har funnet ut at folk drar på jobb om morgenen. Spennende. Det visste vi fra før. Så det noe med å identifisere de problemene som ikke er synlige, og det krever jo litt som vi var innom i sted, den type kreativitet. Så steg 1 jo nettopp å identifisere problemene som skal løses, men de tingene som oftest må løses hos mobilitetsaktørene jo fangst av data. Altså mange i dag har jo ikke nødvendigvis fangsten på plass. Nå begynner flere og flere å få GPS-sporing på kjøretøyene, man begynner å fange data for vedlikehold og så videre, så det ene jo datafangst. Og så må vi finne... Vent litt. For ja. Dette var to ting jeg har lyst til å understreke. Det første jeg har lyst til å gå litt tilbake til der du snakket om forstå problemet, og der tror jeg at vi inne på det første poenget som jeg prøver å få inn med alle samtaler, og det at det ikke sånn at sjåførene blir arbeidsløse
eller at de som reparerer biler arbeidsløse, eller, altså det blir, man må forstå fortsatt hva det største, altså den viktigste dynamikken da, som har grunn til at man finns som bedrift eller som tjenesteyter, ikke sant? Og det der den der, altså vi skjønner at folk går på jobb om morgenen, men kanskje det har skjedd noen endringer nå på grunn av korona, kanskje vi kan forskyve arbeidstid litt, kanskje vi kan påvirke noen av forutsetningene her, og det gjør vi hvis vi er datasmarte og vet hva som er de riktige spørsmålene. Og der er det, altså, det er veldig... mobilitetsforståelse som er veldig viktig. Og det, jeg synes jo det, jeg vet ikke om du kjenner til Spare Labs, det er jo Kristoffer Wik, er norsk, men det er et Vancouver-selskap. De står bak teknologien som blant annet Ruter bruker for å generere disse rosa bussene som henter eldre og kjører dem til legen. Og de står bak den Hent meg i Sauda. Og det de gjorde der var jo å tørre å tenke nytt på problemet, i stedet for at vi kjører og henter en og en person, sånn som et TT-taxi, eller kjører en buss som nesten er tom rundt Sauda, så åpnet de for at folk kunne si innenfor en times tidsvindu, så sa de at jeg skal hit. Og så genererte den en rute, og kunne jo da kjøre mye smartere, hente folk nærmere der de var, og treffe bedre på tidspunkter. Så det ene er jo det å forstå hvilke problemer skal løses, men det andre er den kreative siden med å tørre å tenke nytt på problemene. Hva kan vi gjøre i dag som ikke var mulig før? Så det er de to første tingene som man åpenbart må gjennom før man byr seg inn i dette her. Og ikke begynne med algoritmen, fordi AI som overordnet begrep og en maskinlæst algoritme løser ingenting for noen før du har forstått hva du skal løse eller du har datastrukturen på plass. Og det andre jeg har lyst til å si noe om er dette eksempelet med data som kan være relevante. For jeg tror at folk, data høres jo så stort og teoretisk ut når man snakker om det som data, men når du begynte å si eksempler om vedlikehold, om klimaeffektivitet, om eller fuel, kjøreeffektiviteter, eller gi oss noen eksempler på relevante data. Der mange mobilitetsselskaper er i dag, er jo at de har sånne klassiske logger, og det er veldig lite egnet data å jobbe med. Så det man ønsker å gjøre er å få ting i strukturert form, da, så at du, har, at du kan jobbe enklere med det. Og den type data som kan være veldig fornuftig for en del, i hvert fall personmobilitet, er jo å forstå når, hvor lenge, altså alle disse tingene der som gir deg mønstre, for det er jo mye av disse mønstrene du er ute etter. Så du trenger ikke all dataene. Ved å identifisere hva du skal løse, så kan du også komme litt nærmere hvilke data som er interessante. Og så må du ikke da, hva skal jeg si, jobbe med loggformat, men pass på å strukturere dem. Så at det er en sånn at hvis du har et team av enten data scientists eller folk som jobber etter, at de har ting de kan jobbe med, at ikke de må sitte og bruke all tiden sin på å tolke dataene. Fordi ofte så spytter jo, hva skal jeg si, gamle systemer spytter ut data i formater som krever veldig mye tolkning, så en del av denne omstillingen handler jo om å ta vare på dataen på strukturerte vis, og primært de som er hensiktsmessige å bruke. Og det, der ligger dessverre veldig mange av disse mobilitetsaktørene som har lyst til å jobbe mer maskinlæringbasert. De har jo ofte en stor jobb å gjøre med hvordan vi fanger data, så det, der begynner de ofte. Men det ene er jo det å få det på plass, begynne å jobbe med det, men så er det måten vi finner ut om vi skal vi løse dette her rent analytisk, det å lage en rapport og forstå verden på en ny måte, og så endre hvordan vi jobber, eller er det samtidssystemet vi skal bygge? Og en annen ting som jeg har sett flere mobilitetsselskaper stå overfor, er jo at de ikke er satt opp for å jobbe samtid, at man bare putter ting i tradisjonelle databaser, og så blir det alt for krevende, både altså i omfang av data og prosesskrevende, så blir det dyrt også å kjøre prosesser på det, mens det man ønsker å gjøre er jo tilgjengeliggjøre dette her, så det kan også fungere i samtid. Så dette her, nå står vi overfor, altså nå har vi vært flinke på å kanskje ta gamle systemer vi hadde, putte dem i skyen, og så har vi enda et skritt å gå på å faktisk gjøre ting tilgjengelig sånn at de kan spørres i samtid på måter som er effektive og billige nok. Men til spørsmålet ditt om ja, sorry. Nei, det jeg tenker bare er at der kunne vi egentlig kommet med litt sånn playbooks for folk som har transportselskaper av diverse slag om en liten sånn sensoroppsett,
For jeg antar at nå, det som før var helt opp til bilprodusenter, og antagelig umulig egentlig, å kreve som data, har blitt veldig mye mer tilgjengelig. Nå kan man skru ting sammen uten å måtte være en ingeniør. Men det interessante der det har du helt rett I, men jeg ble litt tatt på sengen av, jeg trodde jo for mange år siden at vi kom til å ha sensorer på alt, men det som viste seg at vi bruker smarttelefonene våre til alt. Så I stedet for at vi sporer kjøretøy og bilen, eller har NFC-brikker I alle pakker og så videre, så det I mye større grad at vi bygger kjørekontorløsninger og så videre, hvor smarttelefonen til sjåføren egentlig hubben som genererer data. Og det er jo en av mange disse fantastiske ting som smarttelefonen åpner opp for oss, at datafangst plutselig har blitt mulig på en helt ny måte nå, som gjør at vi ikke må vedlikeholde 1000 små sensorer på 1000 kjøretøy. Det et utrolig spennende poeng, Johan, fordi jeg tror at vi igjen, det litt sånn teknologi og utvikling går I en slags tango, hvor vi mennesker tror at vi har funnet opp noe, og sånn blir det, ikke sant? Og så ser vi at nei, men egentlig så det noen helt nye muligheter som ble skapt I det vi går med denne her greia. Dette har blitt en ny sånn kroppsdel for oss alle sammen. Og bare man legger inn en riktig type app, så vil den gjøre veldig mye. Og så må vi være litt mer bevisste på at I gjennomsnitt tror jeg det 70 apper på min da, eller alles telefoner som sender noe data, og da kommer vi tilbake til dette med hvem eier de data, og hvem får delt de dataene. Så jeg har lyst til å snakke om det, men før vi gjør det, så har jeg bare lyst til å sende deg en liten hilsen fra mitt forrige samtale. Forrige samtale jeg gjorde var med to veldig flinke ledere fra DNV. Den norske Veritas-gjengen, hvor vi snakket om digital assurance og digital services. Og et av de eksemplene innenfor digital assurance dreide seg om et kinesisk bilselskap, og jeg husker ikke navnet, men jeg tror det var noe sånt som BVD eller BVT, noe sånt, og disse nye elbilene fra Kina. Og de ønsket å rett og slett belønne folk som kjørte veldig klimaeffektivt, de ga dem noen form for poenger som du kunne da bytte mot andre selskap som samarbeidet med dem mot en altså, liter melk da. Eller du kunne kanskje kjøpt noe strøm for det eller, og jeg veldig fascinert av hvordan da disse kinesiske bilselskaper jobber veldig aktivt igjen med å forstå personaliserte kjøremønstrene til folk og forbedre dem, både for klima, men kanskje også for sikkerhet. Og den der holdningen til data til å brukes og til å vokse på fra Kina, og den holdningen vi har I Norge med at data noen skumle greier, og her blir det fort personvernproblematikk. Jeg har så lyst til å få deg til å kommentere litt rundt det. Ja, altså, jeg, når vi var innom I sted hva som positive fortrinn I Norge, så håper og tror jeg at vi ved å innføre GDPR tidlig faktisk har I forkant av den personverns problematikken som må løses uansett. Altså jeg overbevist om at USA skal igjennom det samme, og at vi har et fortrinn ved at vi bygde etter de prinsippene tidlig, og ikke nå må skru det om. Altså det jo mange, det jo et helt annet bransje, men hvis du ser reklamebransjen I USA, så det mange av de som ikke vil overleve en endring I personvernlovgivningen. Så jeg håper det et fortrinn. Men det veldig interessant når man bygger tjenester på mobilitet, for det betyr jo at du må legge fra deg det der reklame-mindset om at vi vil vite nøyaktig hvem personen at det utenfor den butikken så vi kan selge varer til den. Det ikke problemet du skal løse. Du må tørre å frikoble dette her. At du for eksempel bare vet kjøretøys-ID og ikke personen, og at du har laget mekanismer som gjør at du ikke kan koble nettopp ID til det kjøretøyet. Så dette her jo ikke... Det ikke nødvendigvis så komplekst å løse, men du oppnår ikke de samme inntektsmodellene du før hadde basert på personvern. Ikke sant? Du må tjene penger på en ny måte, og det det du koker litt ned til. For det er ikke noe vanskelig å frikoble dette her, hvis du går inn for det. Og da er vi nå på dette med å bygge nye muligheter. Du begynte å snakke om en verden hvor vi kan putte veldig mye på telefonen vår. Hva slags drømmebilde har du I forhold til mobilitet og norsk? Nei, det er jo der
Det der, altså, det jo mer langsiktig, men min litt sånn visjon for byen jo nettopp det at vi har denne responderende byen, at vi med våre bevegelser genererer data, og at tjenesten og byen rundt oss responderer på det. Fordi det jo egentlig litt tilbake til det vakreste med by, som organisk og dynamisk. Altså når vi går gjennom Oslo S, ikke sant, med 500 mennesker som bare møtes, altså automatisk klarer vi å flette mot hverandre og smile og nikke til hverandre uten å gå opp hverandre. Altså, det by på sitt vakreste. Og jeg tror hvis vi klarer å bruke teknologi på noe av den samme måten, at vi bruker disse signalene vi genererer til å respondere, så kan vi få til en mye smidigere by enn det vi gjør med disse statiske reglene vi har i dag. Men det krever en del ting av oss. Det krever jo at aktørene, altså, og når jeg sier aktørene, så jo det regulerende myndighet, altså sånne som BIM og andre. Det betyr alle bedriftsaktørene her, altså vareleveranser, de som bygger alle disse her, må være en del av systemet. Persontransport, den diskusjonen mellom hvor mye, hva skal jeg si, individuell plass får vi ta i byen. Altså det med, hvis du tenker på bilen, så jo det en måte å oppta 15 kvadrat med personlig plass i byen, ikke sant? Skal vi tillate det? Det så mange sånne diskusjoner som må på plass, men jeg håper vi kommer til et sted hvor vi nettopp kan bruke, altså jeg liker å bruke begrepet signaler, for det det vi egentlig sender ut ved å bevege oss i by, til at vi har en smidigere og mer dynamisk respons på hverandre. Jeg synes dette så utrolig spennende bilde, og jeg har snakket litt om smarte byer, og liker å provosere rundt det som jeg hører fra en del amerikanske selskap som modell og hva skal jeg si, optimal endgame, og det friksjonsfrie byer, sier de. Og jeg sier at jeg vil ikke ha en friksjonsfri by. Hele poenget med at jeg går i byen at jeg skal ha positiv friksjon med andre folka der. Og så hvis jeg ikke vil påvirkes av noen ting og bare skli gjennom, så kan jeg like godt sitte hjemme og se på Netflix. Så jeg går inn til byen for å bli påvirket, og hvordan sørger vi for at den påvirkningen blir positiv? Ja, og det der er jo samspill, og så tror jeg ikke svaret bare skal ligge i telefonene våre heller, ikke sant? Jeg synes det er noe vakkert ved at vi kan se opp, da, og at vi, altså, skilt kommer alltid til å fungere for oss, men det at vi kanskje, altså, det har gjort mange eksempler på for eksempel sånne ting som det å lage sånne grønne bølger for syklister, for eksempel, da, som jo som du ikke må se på telefonen din eller si fra noe, det bare responderer på at nå kommer det mange syklister, så da åpner vi opp for grønt lys for de. Det sånne små eksempler som jeg håper vi kommer til å se flere av. Men så finnes det jo også sånne, hva skal jeg si, smartby-eksempler som begynner å bli ganske bra. Et av mine favorittselskaper de som heter Cord, amerikansk selskap riktig nok, men de har prøvd å lage smarte zoner i by, sånn at ikke en plass handicap-parkering eller varelast, men det en zone som kan ha ulik definisjon til ulik bruk, sånn at du kan bukke den inn, så det kan være en handicap-parkering når noen skal til legen der, så kan det være varelevering, og så kan det være privatparkering på kvelden, men det at vi tenker at byen kan ha mange lag opp hverandre, og at det kan være dynamisk hva den plassen skal løse til hver tid, og det håper jeg vi kommer til å se mye mer av fremover. Hva dilemmaene, hva utfordringene med å få tak i disse dataene i dag, eller med å utvikle modeller som kanskje skreddersydde på Norge eller de forskjellige byene? Hvor hindrene og dilemmaene? Nei, altså, rent praktisk i by så det, vi har noen modenhetsutfordringer. Altså, det ser du jo når for eksempel Uber traff de europeiske byene, så har du et veldig digitalt modent selskap som treffer veldig hva skal jeg si, treg regulering. Og det kommer vi til å fortsette å se, at vi har jo ikke en digital offentlighet. Vi snakker ofte om digitalisering i det offentlige, som ja, nå har vi laget en ny app, ikke sant? Eller nå har vi laget et nytt API, men det å faktisk ha en digital dynamikk i hvordan du jobber og samhandler med aktører, det mangler vi. Så før vi virkelig får løst ting, så trenger vi, altså det liksom flåset å alltid peke på at vi trenger den der CTO-en i byen og nasjonalt, men hvis du oversetter det til å si heller hvordan gjør vi det til en reell digital organisasjon, ikke sant? Sånn som når jeg bygger ting, så bruker jeg jo Google Cloud sine tjenester og Stripe som betaling og alle disse tingene her, og måten jeg som digital selskap kan jobbe sammen med andre digitale selskaper, gjør at vi kan skape nye ting sammen. Og det trenger vi at aktørene i økosystemet kommer til det nivået før vi virkelig klarer å hente det ut. Så det et dilemma som jeg tror dessverre kommer til å ta
lengre tid enn det vi håper på, før vi som organisasjon og som arbeidsmåte og samhandlingsmåte der. Det kommer til å ta kjempelang tid, dessverre. Så kommer vi til å ha masse piloter og eksempler som kommer til å være fine, men før vi får løftet hele organisasjonen ditt, så kommer det til å ta lang tid. Og så det jo, vi kommer til å også få mye, hva skal jeg si, interessekonflikter, sånn som hvis du tar de mest kjente eksemplene i Oslo de siste årene, så det jo, hvor mye plass skal vi gi til personbilen, ikke sant? Det der en interessekonflikt. Hvor mye skal vi tillate at kommersielle aktører får lov til å forsyne seg offentlig grunn gjennom sparksykler? Det en interessekonflikt. Så når vi, hva skal jeg si, innfører nye modeller og nye aktører, så vil det også bli ganske høy friksjon av dette tingene her også. Så det kommer vi også til å se mye av når vi åpner opp for dette her. Veldig bra. Johan, hva tenker du en slags invitasjon da, til folk som hører på dette her, jobber kanskje med transport, med mobilitet, med regulering av byer? Hva slags råd har du å gi til dem? Nei, jeg har sløst bort veldig mye tid i prat om dette her, så jeg veldig tilhenger av å få dette her lite nok, så vi kan demonstrere. Altså, jeg bruker ofte begrepet sånn close to feedback loop, at vi må få satt ting i produksjon, vi må finne en liten ting vi kan løse, sånn at vi faktisk får demonstrert alle tannhjulene som må i spill. For det på den ene siden så jeg veldig glad i piloter, på den andre siden så det noen paradokser i piloter, at vi aldri egentlig tester virkeligheten i disse pilotene. Så jeg tror en oppfordring at vi tør å være smale nok, at vi ikke alltid må ha med alle instanser og skal løse alt på gang og løfte, liksom, og boil the ocean hver gang, men at vi prøver å løse noen sånne ting som for eksempel hvordan trafikklysene funker for en målgruppe, og så bruke det som case for å se, ok, hva må vi endre regulering, hvordan må vi jobbe på en annen måte, hva de tekniske forutsetningene, at vi på en måte lager MVP-er da, når vi skal jobbe med dette her, eller så blir det for mye å løfte på en gang, og det ser du om og om igjen, i hvert fall i biomobilitet, at de eser ut og blir så store, og så ender det ofte med å ikke få konkrete nok uttak da. Veldig bra. Sluttvis så har jeg lyst til å spørre deg, du har sendt meg et så veldig fint sitat om AI faktisk, og fremtiden. Jeg lurer på om du kan lese den, og så si hvorfor du liker den. Ja, jeg har mange lignende sitater også, så det vanskelig å plukke ut et, men det Amit Ray som sa at as more and more artificial intelligence is entering into the world, more and more emotional intelligence must enter into leadership. Og det, jeg liker det fordi jeg synes det beskriver godt det som jeg oppfatter som AIs tilkortkommenhet, hvis man kan kalle det at vi tror at disse databeslutningene intelligente når de bare responderer egentlig en veldig liten side av hva smarte beslutninger handler om, som også involverer compassion, empati, altså den type sider av beslutning som så særlig viktig når man jobber med biomobilitet, da, med å forstå forskjellen på hva en alenemor på Ammerud har behov for versus en overbemidlet ung mann på Solliplass. Altså det forstå de kulturelle sidene av det er AI skikkelig, skikkelig dårlig på. Og derfor tror jeg det så utrolig viktig at lederskapet rundt Applied AI har denne dimensjonen i seg når vi bygger det. Vi kunne snakket litt om bias i data nå, men jeg tror vi sparer det til vår neste samtale, som kommer til å dreie seg, Johan, tror jeg, om databruk og deling, inmobilitet. Tusen takk for denne her kjempeinspirerende samtalen. Jeg synes du så flink til å få oss til å reflektere om ting vi har sett før, men på helt nye måter. Takk. Takk. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.